avsnitt Klockan Troll. Det er jo fullstendig tusen det. Ja, riktig god morgen. Uff, nå var det kaldt her i vinduet på soverommet. Det er ikke mer enn 14,5 grad. 14,5 grad. Ja, nå har det virkelig blitt vinter, altså. 14,5 grad om morgenen. Er ikke det Betty Blue heter? Det er mer 37,9, var det det? Ja. Det er ikke så farlig, dere vet hva jeg snakker om. Skal vi se på været i Strømmen? Været her er jo ikke det. Litt tidlig til å se det, men det er jo helt klart at det blir bra. God morgen, her er været fra Strømmen. Ja, i dag blir det bare sol. Sol hele dagen. Cirka 10 grader ligger på dagen. Og 2 grader på natten. Det kommer til å bli vinden 5-6 meter i sekund. Så i dag kommer nok sol, og det går å legge seg sånn cirka 18.43. Jeg nevner kun når solen går og legger seg når det er solig. Det er ikke nødvendig å gå og fortelle at solen skal legge seg da den ikke er der. Så siden det fikk jeg spørsmål om det. Men ha en riktig god dag, alle sammen. Ja, da sier jeg tusen takk til Norsk Fergeradio, til Ove, for værrapporten ifra Strømmen. Kjekt å se at dere har sol. Det har vi også. Vi har nydelig vær. Ja, vi har ikke noe værrapport ifra Ville Vesten, ifra Radio Koma, ifra Knut Ries i dag. Men vi skal nå snakke litt om piratradio allikevel. Vet du hva til Tappelino? YouTuberen Tappelino, han er akkurat som vi var når vi var unge. Han er vår tids radiopirat. Ikke har jeg sagt velkommen til kaffe i bloggen. Vær velkommen i alle fall uansett. Du vet, når vi sendte piratradio på 80 og 81, ja, vi sendte jo egentlig hele 70-tallet også. Det er bare det at da sendte vi midt på natten, og vi gjorde ikke så mye ut av det. Veldig mange busser, nattbussen hørte jo alltid på piratsendingene våre. Det var før 1980. Men i 1980 og 81, da var vi hyperaktive. Og i 81, da var vi jo særdeles aktive på politiske sendinger. Vi hadde satt det for oss at nå skulle vi knekke NRK-monopolet. Vi ville ha ytringsfrihet i Norge. Og du vet, fra første stund da, når vi begynte med politikk, da kom Televerket ytterst med antennene sine, Kjell Riskel, den jævelen. Han som var ansvarlig for peilebilen, for en sinnssyke, jævlige person Kjell Riskel var, altså. Du fortjener ingen ære. Nå skal vi ikke snakke om Kjell Riskel. For han er det for sent å dra det Dignitas. Han er der allerede. Jeg vet ikke om noe verre person. Jo, Åse Kleveland selvfølgelig er jo enda verre, da, men nå snakker vi om piratradiotiden. Nei, altså, det er vel ikke noe menneske i hele verden som er mer jævlig enn Åse Kleveland. Altså, hun må jo være toppen av faenskap, Åse Kleveland. Men jeg skal ikke snakke om Åse Kleveland. Jeg har lovt alle her i Kaffebloggen om å ikke snakke så mye om Åse Kleveland, som skal ikke gjøre det. Neida, vi skal holde oss til dette her med piratradio. Og du vet, det var ikke så få ganger vi ble tatt av politiet. De trengte seg opp trappeganger og arresterte alltid fra hunder til mennesker. Ja, det er en liten dvergpuddel.
Rita hette hun, ble også arrestert, brakt inn i arresten, lå på glatt celle. Altså med vel en titals personer fra Stavanger så lå hun på glatt celle for å kjempe for ytringsfrihet. Akkurat sånn som Jan Simonsen beskriver det i dette klippet. Fra en piratsending han var sporty nok til å stille opp på hjemme hos seg selv. Det er Knut Johan, Radio Gomas intervjuet. Det kan jo faktisk talt virke som, vel, bare jernteppe blir det sagt, men i alle fall, det er jo svært få land i alle fall, som forbyr privatradio, og da nærradio. Og sammenlignet med Russland er vel kanskje å gå litt langt. Ja, jeg vil ikke gå for langt i å dra sammenligninger, men det er klart at det gir en vonde smak. Når du hører i Norge at politiet får til oppgave å storme opp trappeoppganger i private boliger og beslaglegge radiosendere omtrent på samme måte som tyskerne gjorde under sist krig her i landet. Mens altså i Sovjet så går politiet til angrep på den frie pressen og beslaglegge trykkeriutstyr. For det er en helt reell sammenligning i dette mellom kringkastingsvirksomhet og avisvirksomhet. Det er bare tekniske forskjeller, men prinsippene er jo de samme. Hvis vi står overfor en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Ja, det han televerksrepresentanten der kalte for ekstreme tilfeller, det var det visst veldig mye av. For det andre, han ekstreme Kjell Riskel, den satanen, han, ikke bare at han klarte å ta oss mange ganger, men vet du hva han også gjorde? Han rekvirerte redningshelikopter, brukte tusenvis av kroner på tre aksjoner med redningshelikopter for å ta radiopirater som kjempte for ytringsfrihet. Men vet du hvem politiet i dag går og jakter på? Det er helt utrolig. Vet du at politiet ringte på hos Tappelino? Bankte på og prøvde å trenge seg inn til Tappelino under en direkte sending han hadde på internett. Altså, så mye ytringsfrihet er der. Altså, politiet prøver å avbryte sendinger på internett. Se her. Ok, det er litt syke greier som skjer her. Jeg skal nå se hva som skjer, men jeg må avslutte streamen inntil videre. Ok, og så kommer jeg eventuelt tilbake. Ok? Tusen takk for at dere så på, folkens. Tusen. Jeg synes jo det er veldig lavmål å gå den veien. Altså at man prøver å begrense andre sin ytringsfrihet fordi man liker ikke det personen sier. Jeg tror det handler veldig mye om litt av den kulturen man har i Norge. At jeg tror i hvert fall veldig mange yngre nordmenn ikke er helt sånn, de vet ikke hvordan de skal håndtere kritikk. Og ikke minst hvordan man responderer. Jeg tenker at alle må få lov til å være meningsbærere, og alle må få lov til å ytre sin mening. Jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men ta gjerne sjansen. Nei, vi trenger folk som Tappelino. Det er det ingen tvil om. Jeg viste jo en cirka 5 minutter lange presentasjon av Tappelino i går. Jeg tror vi skal ta den om igjen litt senere i dag. Men vi må jo vise litt om piratradio, og nå kommer vi over på et problem som det er på YouTube. Nei, ikke på YouTube, på Facebook. Dere hørte det godt på Facebook i går. Lyden forsvant en rekke ganger i den historiske delen, holdt jeg på å si. I den delen reisebrevet, altså fra Guadeloupe og det hele. Musikken forsvant hele veien. Det er Facebook som driver og sensurerer lyden, og det kommer de til å gjøre her også, altså. De gjør det. Så nå blir det noen minutter uten lyd på Facebook. Men lyden kommer tilbake etterpå. Men det er bedre kvalitet på YouTube, så skift nå til vår YouTube-kanal, så får du sett den i HD i stedet for. I heard the thunder rumble. I saw the mountain.
De hører en sending fra Folkeaksjonen for Radios Kadettradio, Norges første kadettradio. Og det Brains Slick Dreams. But a parade of the fence. Lion came over, high wire, fiery akkurat direkte noe HD-kvalitet da, det var jo ikke det. Nei, så vi skal høre eller se den Tappelino-presentasjonen, men siden vi sannsynligvis har en del nye seere nå, så la meg presentere litt piratradio først. La meg høre en sending med Radio Koma på Sides Radio ifra Ølvik med retningsantenne mot Stavanger ifra 1981. Jeg tror for Jan Simonsen da trengte oss opp til han, og han er jo ivrig lytter av piratsendinger på FM, eller hva vi kanskje ikke kaller det.
piratsendinger. Nærradio er vel et riktigere ord. Ja, riktig. Jeg er imponert når jeg hører på disse sendingene og sammenligner dette med NRK. Så det er ingen tvil om at de sendingene som lages på piratradioene i Stavanger-distriktet er helt annen måte profesjonell enn det som går ut over eteren i monopolet. Til tross for de tekniske hjelpemidler som NRK har til rådighet. Det er mitt ærlige inntrykk. Ja, det var jo hyggelig det. Du hører ikke så mye på NRK, forstår jeg. Nei, mye ble det ikke. Det er noen ganske få gode programmer. Det er ekko, og det er ukeslutt. Og mitt inntrykk er at nærradioen, eller disse piratradioene, legger opp sine programmer i den samme stilen som disse. Det er ikke ukjent da at Fremskrittspartiet stiller seg meget positivt til piratvirksomhet. Jeg vet ikke hvor langt de tøyer seg med hensyn til å lovliggjøre dette her. Nei, det er klart at så lenge loven er slik at det ikke er tillatt, så kan ikke jeg som ansvarlig politiker gudde si at jeg støtter piratvirksomheten. Men jeg kan si at vi vil gjøre det vi kan for å gjøre en slik virksomhet legal. Ja, da må vi jo legge til at Jan Simonsen står på Fremskrittspartiet liste som nummer to, for de som ikke visste det. Vi har også fått nyss til at du har fått deg ny jobb. Ja, det stemmer. Nå etter valget så har jeg ikke hatt noe arbeid, så jeg var veldig glad for at jeg fikk tilbud til å jobbe i som et blad som tar for seg alle problemstillingene omkring det. Ja, tror du de kommer til å ta opp omkring NRK-monopolet og opphevelsen av det? Jeg tror vi kommer til å pensle inn på dette her med TV og NRK i en viss grad, selv om hovedsaken dreier seg om det. Litt TV. Du føler ikke på noen måte at du er behagelig til å bli intervjuet om et emne som er så vidt ulovlig som dette her da er? Nei, dette med piratradio, det er jo en virksomhet som ikke er til skade for noen mennesker. Og det skulle være helt ufarlig, tvert imot glede for mange. Så jeg ser ikke på det som noe farlig. Dette med å drive med å sende ulovlig, vel det som jeg har sagt, så kan jeg ikke gå ut og støtte det, for det er noe en gang forbudt. Men det er ikke verre enn å kjøre i 90 kilometer med bil i en 80 kilometer zone. Ja, blant de partiene da som ikke går inn for nærradio, hva for noen argumenter er det de kommer frem med, og som da kan være noe å tenke på hvis man i hele tatt skal kunne ta seg ned av de forbudene og restriksjonene som legges i veien for fri radio? Altså mitt inntrykk er at argumentene som brukes mot en opphevelse av NRK-monopol i en eller annen form, det går vesentlig på at politikerne må ha styring og kontroll, og at dette med radiovirksomhet er en kulturskapende faktor som da altså må styres. De vil bestemme over hva vi skal høre og se gjennom TV. Mens det riktige må jo være at forbrukerne, lytterne i dette tilfellet, skal bestemme hva de har lyst til å høre. Og det fordelen med en fri radio, det er at det er opp til lytterne. For slike radioprogrammer med konkurrerende selskaper må jo være basert på reklame. Og det må foretas lytterundersøkelser om hva folk ønsker å høre. Og dermed så er programskaperne nødt til å legge seg opp til det folk ønsker. Ja, så du mener ikke at det skal være noen offentlig instans i alle fall som skal kunne... I alle fall når det gjelder radioprogrammer, det med TV er vel litt inn i fremtiden foreløpig. Men når det gjelder radio i alle fall, så mener du at det er egensensuren som skal være rådende? Ja, så har vi gjort nøyaktig på samme måten som i avisene. Det er jo veldig mye søppel som skrives i avisene, og vi ser jo nå hvordan for eksempel Fremskrittspartiet stadig vekk blir skikanert i leserbrev, hvor partiet blir sågar sammenlignet med ideologier som står oss veldig fjern, og som en fornærmelse mot alle våre medlemmer. Men vi har altså metoder og tydeligheter for å få stoppet dette, nemlig vi kan klage til pressens faglige utvalg for eksempel, som vil ta opp dette. Og avisen er nødt til å holde seg innenfor gjeldende jurylovgivning. Det samme bør da være tilfellet når det gjelder radio- og TV-virksomhet. Ja. At de får sende fritt, men så får vi ta det opp og gå til rettssak hvis de bryter norsk lov når det gjelder jury og den slags. Ja, det ble mye prat dette her med en radio prøver å spille litt grann musikken imellom. Jeg vet ikke om du har en eller annen plate eller et eller annet kutt du kunne ligge og høre? Ja, det kunne godt tenke meg Mods med revansj. Ja vel, det skal sikkert la seg gjøre.
Du skal jo nå inn på Stortingentur allerede nå på mandag. Ja, det er jo da bare for å bli vist rundt og satt inn i arbeidsrutinene på Stortinget. Det er da Carl I. Hagen som har satt for oss tidligere som skal vise oss rundt. Både stortingsrepresentanten og varamenn, jeg er jo da første varamann her fra Rogaland. Ja, akkurat. Og vil vi da få tatt opp forslag om å gjennomføre fri radio? Er det noe som står på programmet? Opphøvelse av NRK-monopolet står på programmet til Fremskrittspartiet, og jeg har hørt at professor Fridtjof Frank Gundersen, som er valgt som uavhengig kandidat fra Akershus, men på vår liste, allerede har uttalt at dette er noe han ser på så viktig at det blir noe av det første han vil arbeide med på Stortinget. Det at Fremskrittspartiet da går inn for å oppmyke NRK-monopolet, som vel er en svært, kan man si, en ungdomsvennlig tankegang, det er ikke for å, det er ikke med baktanke for å stjele stemmer, vel, nå er det litt sent å snakke om det, men før valget i alle fall, det har ikke vært, det er ikke med tanke på det. Nei, vi har jo ikke foretatt noen meningsmålingsundersøkelser om det er populært eller ei. Det som teller for oss, det er at det er uakseptabelt i et demokrati å ha et monopol på kringkastningsvirksomhet. Det er nøyaktig like uakseptabelt som det ville vært om vi skulle hatt et avismonopol, et statlig avismonopol i Norge, slik man har det i Østblokklandene. Det kan jo faktisk talt virke som, vel, bare jernteppe blir det sagt, men i alle fall, det er jo svært få land i alle fall som forbyr privatradio og da nærradio. Og sammenlignende med Russland er vel kanskje å gå litt langt. Ja, jeg vil ikke gå for langt i å dra sammenligninger, men det er klart at det gir en vond smak når du hører noe at politiet får til oppgave å storme opp trappeoppganger i private boliger og beslaglegge radiosendere, omtrent på samme måte som tyskerne gjorde under sist krig her i landet. Mens altså i Sovjet så går politiet til angrep på den frie pressen og beslaglegger trykkeriutstyr. For det er en helt reell sammenligning i dette mellom kringkastningsvirksomhet og avisvirksomhet. Det er bare tekniske forskjeller, men prinsippene er jo de samme. Hvor langt må man gå, for å si det sånn, før nærradio kan sies å få negative sider? Hva må man sende da? Nei, så lenge det er en form for selvsensur, og man altså er nødt til å holde seg innenfor injurielovgivning og lovgivning når det gjelder pornografi og slikt, så tror ikke jeg det kan ha negative virkninger overhovedet. Nei, å sende politisk propaganda og sånt, vil dere gå inn for det? Ja, det må jo være opp til den enkelte stasjonen, hva og dets eiere, hva slags stoff de ønsker å sende. Og hvis det er politisk propaganda en sånn en type at de fleste reagerer negativt på det vel, så vil jo ingen lytte, og da gjør det i alle fall ingen skade. Men vi kan ikke gå inn for noen slags form for sensur at hvis Rød Valgallianse ønsker å drive nærradio i Stavanger, så er det opplagt at det er de soleklare rett til å gjøre. Ja, hvis man skulle kunne dreve dette her, så er det jo, kunne det jo vært aktuelt med støtte fra staten. Hvordan stiller man seg til det? Nei, det er jeg overbevist om at vi i Fremskrittspartiet vil gå sterkt imot. Vi er jo imot pressestøtten, og vi vil gjøre det samme prinsipp gjeldende når det gjelder radiosendinger. Man får finne andre finansieringskilder. Som da for eksempel å la lyttere bidra med en mindre sum, eller eventuelt materiale da, for å si det sånn, som man kan benytte til sendinger. Ja, i sånne små nærradioer har jeg forstått kan drives veldig rimelig av organisasjoner og lager, og da kan jo disse medlemmer støtte opp økonomisk. Mens hvis du tenker på større sendinger som skal gå utover hele landet, så må det vel finansieres ved reklame, og det ser ingenting negativt i. Og med det så tror jeg vi sier takk til Jan Simonsen, og til slutt så skal du få lov å ønsker deg en plate? Jeg vet ikke hva det skal få bli. Ja, jeg kunne godt tenke meg at vi kjørte et klipp fra en av mine store politiske forbilder. Kanskje den største politiske personligheten i nyere Norges historie, nemlig Anders Lange. Så det er ikke musikk vi skal få lov å høre, altså? Vel, du får jo høre etter, så får du kalle det hva du vil, men Anders Lange vil deklarere et dikt. Vi får gjøre det. Og i denne anledningen så kan vi kanskje forme det som en hilsen til hvem skulle det bli? Ja, det må jo være til alle som
setter pris på en sånn politiker som Anders Lange, og de ideene han sto for han hadde en god person, sunt folkevett. Og han sto for, selv om han uttalte seg noe annerledes enn Carl I. Hagen, så sto han for de samme grunnsynene. Jeg vil gjerne benytte anledningen med å sende denne platen til alle de som hjalp oss under årets valgkamp, og ikke minst da til å slutte med å stemme for oss. Ja vel, og da takker vi aller hjerteligst Simonsen, som var så hyggelig å stille opp til dette litt grann uformelle intervjuet i alle fall. Nisser og dverge bygger i berget. Gamle mor Norge er nesten kaputt. Momser og fjomser, sløser og slumser. Nå må det pina deg snart er slutt. Tinget skal beve under min neve. Folk skal få leve precis som de vil. Danse og drikke, skål og hyke. Korvald kan sitte med sumelk og sild. Ingen skal lenger frarøves penger. Skatter og moms skal vi snart få forbudt. Polen skal stenges. Kemner skal henges. Og fjoset skal sprenges i luft med krutt. Dovre. Nei, må jeg glemme det. Nei, jeg glemmer det. Sånn. Byer og bygder, svømmer i trygder. Avler du barn, får du nesten pokal. Soffer og senger knirker din penger. Det går ikke lenger, begynn med spiral. Dovre skal veltes. Isen skal smeltes. Gamle mor Norge skal få litt humør. Skal få litt humør. Dagen skal komme. Da det skal flomme. Honning og manna og eggelikør. Ja, det var en frisk tale fra den avdøde. Ja, det var tider, det. Det var tider. Det var kjekke tider. Men han var jo fullstendig gal, Kjell Riskel, da som kom med helikopter, altså, ærlig talt. Jeg holdt på å si, altså, jeg tenkte jeg skulle lese kommentarer her, men det er jo nesten ingen kommentarer. Det er en fra søndag. Knut sier at de ringer vel i klokkene for å si, kom og gi oss penger. Han tror at kollekten er det aller viktigste. Det kan godt være det, men jeg tror ikke det hjelper. Altså, om vi går opp og betaler de 1 euro i kollekt, så tror jeg ikke de slutter med kirkeklokker. Ikke engang om jeg gir de 1 000 000 euro i... tror jeg at de vil slutte med kirkeklokker. Jeg kan jo bestikke klokkeren selvfølgelig med 1 000 000 euro, men de kommer bare til å ansette en ny, så ikke engang det vil hjelpe. Nei, det der med kirkeklokker, det er jo helt på trynet. Det er noe som skulle vært totalforbudt, altså. Det er jo helt jævlig å forstyrre folk sånn tidlig på morgenen. Det er akkurat som det skulle vært muslimske bønnerop. Og så er det en kommentar på Facebook her. Det er veldig dumt hvis folk driver og kommenterer på Facebook, for da får jeg, skal vi se, Sindre som har gjort det. Ja, det er det faktisk. Hva er det du sier, Sindre? Du har betalt for PC-en til Gabriel, og for lenge siden tålmodigheten går mot slutten. Ja. Det er en lang tekst som Sindre har skrevet, men det har vel skåret seg litt for Gabriel, dette her, eller med PC-en som han har bygd til Sindre. Jeg er sikker på at Gabriel ikke er ute på å lure deg, Sindre. Jeg kan ikke tenke meg det. Altså, jeg må si, jeg kjenner jo ikke Gabriel så voldsomt godt, egentlig, da.
Jeg har truffet han flere ganger, tilbrakt mange timer sammen med han, men i alt så er det jo gjennom internett først og fremst jeg kjenner han. Selv om jeg traff han første gangen før noen visste hvem hva Facebook var. Nei, men Gabriel, jeg har jo alltid oppfattet han som at han vil gjøre opp for seg, så jeg tror nok det, Sindre. Han skal, jeg ser her, jeg ser Gabriel har også kommentert at det skar seg litt foran, det gikk litt, han tok seg visst litt vann over hovedet, så nå sier han at du skal få den PC-en av han straks han får trygg da. Og dette, normalt er jo det den tyvende, men jeg kan jo avsløre det, at Gabriel har en spesialordning han, så han får trygg den 15. Så den 15. det 12 dager til, Sindre, så får du nye PC. 12 dager til. Ja, da var man vel stort sett igjennom det hele. Jeg synes jo det der med bompengesituasjonen i Norge, det er jo helt på trynet. Helt på trynet. Det der må vi få slutt på, altså. Det vokser fram et monster. Vi kaller det bompengemonster. Bompenger! Nei takk! Bompenger! Nei takk! Får deg en ekstra utgift. Hvem det du har stemt på? Så lag et bompengemonster. Bompenger! Nei takk! Bompenger! Nei takk! Busvei av dyreste kvalitet og luksus sykkelvei fra Sandnes til Stavanger. Hvem det du har stemt på? Så skap et bompengemonster. Bompenger! Nei takk! Bompenger! Nei takk! En andres røver stjeler fra reisende på veien. Kommunen skal ut av service og tjenester til innbyggerne sine. Bompenger en avgift som betaler av de som kjører bil. Her må de betale, kommunen trenger de til å betale, og betale, og betale. Bompenger! Nei takk! Bompenger! Nei takk! Det blir dyrt å kjøre bommen i rushtida. Unger i barnehage, skole, fritidsaktivitet. Hvem det du har stemt på? Så lag et bompengemonster. Bompenger! Nei takk! Bompenger! Nei takk! Bompenger! Nei takk! Bompenger! Nei takk! Jeg synes det helt utrolig at et parti som til de grader lover at de skal få vekk alle former for bomstasjoner. Bare de kommer i regjering. Det er aldri noe snakk om at de trenger ha flertall i den regjeringen. Hvis de bare kommer seg i en regjering, så skal de fjerne alle bomstasjoner.
Jeg hørte i går på nyhetene, jeg sier at jeg ikke tåler nyheter, men jeg klarer ikke helt å isolere meg fra dem. Så sitter der en representant fra Fremskrittspartiet der og forsvarer bompengeutbyggingen. For de skal bygge så mye vei at det er nødvendig. Det sa ikke Siv noen ting om. Hun sa, det skal ikke være bompenger i Norge etter, hva var det du sa? Dere ser det der, 2010 var det det? Ja, det ble i hvert fall ikke holdt, det løftet. Ja, Tappelino, ja. Da var vel gjerne noen som ikke så den presentasjonsfilmen i går. Så da slutter jeg av med den. Så får dere ha en riktig, riktig god dag. Og så kan jeg avsløre at jeg har gjort så mye klart til neste kaffeblogg at det eneste jeg mangler nå, det er været. Så er neste kaffeblogg, altså morgendagens ferige. Så i morgen kommer der, det kan jeg love. For den er som sagt, det er bare været som mangler. Ha en riktig god dag. Det er ikke noe begrensning på humor. Altså, humor per definisjon er jo bare noe som får folk til å le. Så hvis du tenker at å ta livet av en eller annen baby og spise den babyen får deg til å le, så er jo det humor i seg selv. På internett da, så finnes det et sted som er stappet med retarda mennesker. Det er hos låtskriveren ansvaret ligger om russen plutselig begynner å voldta og bli pedo bare fordi de har hørt på en av sangene deres. Hun er mentalt handicappet. Punktum. Synes at jeg var litt hard mot deg, så må jeg bare beklage og si at jeg egentlig synes veldig, veldig synd på deg for at du er et så ekkelt avskommet av et menneske. Slik at begrepet feminisme er fullstendig utvannet, og i praksis den dag i dag så betyr jo det å være en feminist det samme som å være en forkjemper for likestilling mellom menn og kvinner. Problemet er jo bare det at vi allerede har likestilling mellom menn og kvinner i Norge og mesteparten av Vesten. Schweiz, Dignitas. Ta og dra dit. Fantastisk sted. En av de viktigste prinsippene jeg har er jo det der med ytringsfrihet. Og det er jo de største kampsakene jeg har hatt på kanalen min. Men også når det kommer til det å ansvarliggjøre influensere og mennesker som har mye påvirkningskraft. Hvis de gjør uetiske handlinger, så er jeg veldig opptatt av at det må bli slått ned på. Veldig mange av dem er bekymret for at det på en måte blomster frem en sånn type mobbekultur. Og veldig mange av dem ser ikke, eller har på en måte ikke de samme holdningene som jeg har da, til forskjellen på en privatperson og en offentlig person. Jeg mener at det er et veldig sånn sterkt skille der, at på en måte, offentlige personer må tåle helt annen form for kritikk enn det privatpersoner gjør. Og det innholdet jeg lager kunne jeg på en måte aldri laget mot en privatperson. For min del så hadde det vært fullstendig uetisk. Følgerne mine ikke ser på meg som en eller annen sånn der gudeskapning, sånn som en del andre følgere til influensere gjør. Så jeg vet ikke, altså jeg vil jo si at jeg på mange måter kanskje leder an mye av den bevegelsen jeg står for. Men jeg tror ikke det er den samme sånn der dyrkelsen som man ser hos andre influensere. Jeg tror at de holdningene som jeg kanskje fyrer opp under allerede ligger der. Men jeg påvirker jo i den formen at jeg skaper et fellesskap, og jeg skaper jo kanskje aksept for meninger som de tidligere har trodd at ikke har vært sosialt akseptert, da. De fæle mennene, de er ikke her. Norske russelåter oppfordrer ikke til voldtekt, og det å bli såret av en reklameplakat, det er ditt eget ansvar. Det er også viktig at folk forstår det faktum at kroppspress er som regel ikke en dårlig ting. Mange av de ideelle kroppene som ungdom søker den dag i dag, må man trene og spise sunt for opp. Og uavhengig av alt det her, så må jo folk få lov til å poste bilder av seg selv, selv om den eneste motivasjonen som ligger bak er at de er stolte over kroppen sin. Jeg prøver for eksempel ikke å hindre deg å legge ut bilder av deg selv, kun fordi du er ekkel, og du gjør meg kvalm. Jeg tror de punktene hvor folk er mest uenige med meg, handler om de punktene hvor jeg snakker om sjokkhumor, som de ønsker å tolke bokstavlig. Det er jo ikke noe begrensning på humor. Altså, humor per definisjon er jo bare noe som får folk til å le. Så hvis du tenker at å ta livet av en eller annen baby og spise den babyen får deg til å le, så er jo det humor i seg selv, selv om det er en sinnssyk form for humor. Jo
YouTube-stjernen Dennis Vareide fra Treps og Dennis, som mange kjenner til, har saksøkt en annen 19 år gammel YouTuber. Okay. Det er litt syke greier som skjer her. Jeg skal nå se hva som skjer, men jeg må avslutte streamen inntil videre. Ok, og så kommer jeg eventuelt tilbake. Ok, tusen takk for at dere så på, folkens. Jeg synes jo det er veldig lavmål å gå den veien. Altså at man prøver å begrense andre sin ytringsfrihet fordi man liker ikke det personen sier. Jeg tror det handler veldig mye om litt av den kulturen man har i Norge, at jeg tror i hvert fall veldig mange yngre nordmenn ikke er helt sånn, de vet ikke hvordan de skal håndtere kritikk, og ikke minst hvordan man responderer. Jeg tenker at alle må få lov til å være meningsbærere, og alle må få lov til å ytre sin mening. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen høyde, er det vel egentlig også å ha mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi Gittbastu og på deg, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det vi tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert vi skal redusere. Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solarøftal. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen. Nyheter 100 bensevognen. Er vi? Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten TV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt
veldig respons på det. Folk som har sitt program altså fra Evangeliesenter TV og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV da. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan du tro. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en trikameraproduksjon, så det var tre kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett være at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Vi har purret noen ganger, sist gang for over ett år siden. Jeg har ringt en del ganger, og det kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til TV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset, hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Man har noe å holde på med for det. Man har så mye gammel tape å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo flammer under tid. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis. Det er suksess i USA. Millioner har sett flammer under tid. Bare å slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter.
det var NRK, eller var det TV2? Det var TV Norge, og der var jeg TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, jeg har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men tar gjerne sjansen. If you don't have any art, you're pretty much lost. Imagine there's no heaven.